Sånn, da har vi hatt en liten pause. Jeg har spist litt lunsj og fått meg en kopp kaffe. Enda bedre humør enn i stad. Nå har vi litt bedre tid. Forrige time så gikk det jo veldig fort. Masse å prate om egentlig. Men jeg håper at de som er interessert kan på en måte ta seg litt tid og sette seg ned og lese seg opp. For det er utrolig viktig og det er spennende. Det vi skal prate om nå, det er egentlig noe du ikke kan prate om, nemlig å integrere innhold. Så derfor så blir forelesningen mye kortere, og jeg kan prate sakte hvis jeg vil. Jeg kan ta lange pauser, og vi kommer fortsatt til å være ferdig i god tid. Det er mulig jeg tar et par eksempler, kanskje ikke spesielt for dere, men sånn som de som sitter hjemme eller som ikke er på labben, fortell der. Der er den biten av kurset hvor jeg på en måte føler at vi når til kortest. Altså, multimedia er jo veldig spennende, og det handler det egentlig om lyd og bilde. Og vi burde jo egentlig gått bort på labben som vi har fått, eller fotostudio, og lagd ting. Men dere ser, vi er jo fire på forelesning, så det hadde vel ikke blitt så mange. Det var god plass da, borte på der. Så dere så jo obliggende at jeg vil jo veldig gjerne at dere bruker mobilen da, og tar opp et eller annet som et minimum, bare for å se hvor lett det er. Men vi kunne på en måte tatt den helt ut. Og ja, nå har vi jo til og med muligheten til det her på bygget. Før så var det sånn at vi måtte dra til Molde videregående, for eksempel, for å lage film. Men nå har vi green screen, eller blue screen, eller hva pokker de har bak. Så det her blir bare en sånn kjapp gjennomgang av helt åpenbare ting. Og så noen tips på slutten. Ja. Så hva har vi? Hvilke medier har vi? Jo, det ene er tekst, og det andre er lyd, og det andre er bilde. Og slår du lyd og bilde sammen, så får du det som ofte kalles video, hvis det beveger seg da. Og det har blitt veldig lett å bruke det her, på grunn av tjenester som YouTube, som er kanskje den som brukes mest, men det er mange andre aktører der ute som også leverer bra produkt. Hva er grunnen, altså hvorfor gidder vi å bruke mer enn tekst? Ja, det er to grunner. Det ene er for å gjøre det mer appellerende. Altså fine bilder, det gjør at folk blir værende der. En annen mulighet, det gjelder bare lyd da, men det er å gjøre det her tilgjengelig for de som ikke klarer å lese teksten vår. Men der er det jo ofte sånn når det gjelder blinde da, at de har sine egne verktøy. Du trenger ikke ha en sånn her tekstopplesningsfunksjon på ditt nettsted for at jeg skal klare det. De har det integrert i datamaskinen sin. Så det poenget er kanskje ikke så stort. Men det siste som gjør at YouTube er populært, er jo at det er ofte en effektiv måte å presentere informasjon på. Det å lage en instruksjonsvideo, som jeg for eksempel gjør i det kurset her av og til, i stedet for å skrive 14 sider med instruksjoner om klikk, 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 så kan dere se meg gjøre det. Og hvis man er veldig flink, da, så gjør man begge deler. Man lager den instruksjonsvideoen eller den fine presentasjonen, pluss teksten. For de fleste av oss så handler det om presentasjon. Går du på et nettsted, så ser du at det handler om å få folk til å bli værende der, se noe fint. Om du da velger å bruke et bilde eller om du bruker en film, det er ikke så nøye. Men dere vet ulempene med film eller video, det er at det tar litt lenger tid før det starter opp. Det er jo to faktorer. Det ene er at du gjerne må laste inn et rammeverk for at det skal kjøre, med masse JavaScript. Og så må den der filmen begynne å buffre litt. Og noen av dere har kanskje brukt forsida på Himmel.x såpass mye at dere er lei av den. For der kommer det opp automatisk, det er han Per Christian Rekdal som vil ha det, automatisk at den siste forelesningen begynner å kjøre. Og når det er en YouTube-forelesning fra det kurset her, så går det veldig kjapt. For den der lille JavaScript-koden som skal kjøres der, den er ikke spesielt tung. Men hvis den siste forelesningen er fra Mediasite, så henger hele nettsiden i en del nettlesere. For at den står og venter på at videorammeverket skal laste inn. Og det er lenge før det har begynt å buffre, så det er bare rett og slett alt det som skal på plass. Så det er problemet med det her. Mens et bilde trengs ingenting for at nettleseren vet hva det skal gjøre med det. Ja, så sier jeg at du må huske på alternativ form. Hvis de bildene dine eller filmen har noen viktig funksjon, så må du forklare hva det er for de som er blinde.
Og så liker jeg å dra den her lille sliden her, bare for å vise at det er et mangfold av format der ute. Så for lyd, i gamle dager så hadde vi jo til og med MP3-spillere, altså spillere som hadde samme navn som lydformatet, fordi at det var det som var veldig vanlig. Sånn er det ikke så mye av i dag, men MP3 brukes mye fortsatt. VMA, det er Windows Media Audio-format sikkert. M4A, husker ikke, kanskje det er den som brukes av MPEG-4. Og så har du de som jeg da liker, som er sånn for åpne standarder. Jeg liker OGG-familien, hvor den for lyd er Vorbis. Det betyr rett og slett at du bruker en standard hvor spesifikasjonen er åpen. Det er gratis å bruke standarden. Som regel så vil ikke dere oppleve så mye for det, men av og til så vil man altså betale en avgift for å bruke en standard som er utviklet av et firma. Når du kommer til bildet, så er det viktig å skille mellom det som er pikselbasert og det som er vektorbasert. Pikselbasert, det betyr rett og slett at du tar bildet og deler det i et rutenett. Og det er de rutene kaller du piksler. Det er de samme pikslene som du har på skjermen på mobilen din. Og så forteller du rett og slett hvilken farge det skal være i hver piksel. Og når du spesifiserer det, så blir det et bilde til slutt. Og så kan det selvfølgelig komprimeres og sånn, så det blir litt mer effektivt. Du trenger ikke beskrive hver eneste piksel og så videre, men det er ideen. Hvis du har for få piksler, så vet du at det blir grovkorna. Hvis du tar bilder med en gammel mobil, så er det veldig tydelig. Tar du bilder med en god mobil, men tar det opp på TV-skjermen din, så ser du at det er for grovkorna. Det er beskrevet med pikselen, og har du ikke nok piksler, så blir det grovkorna. De som er vektorbasert, de forteller nettopp hva du skal tegne. Så de gir et punkt og et annet punkt, og så sier det at imellom de punktene skal du tegne for eksempel en strek, og den skal ha en gitt farge. Og samme hvor mye du forstørrer opp det, så blir det fortsatt helt skarpt. Så det mest brukte der er SVG, Scalable Vector Graphics. Og hvis dere googler opp det, så kan dere få opp en sånn SVG i nettleseren din, og så kan du gjøre noe som er artig. Du kan zoome og zoome og zoome og zoome, og det er fortsatt, streken blir selvfølgelig litt feitere, men det er fortsatt sylskarpt. Gjør du det på et lite JPEG eller GIF, så ser du fort at det blir grovkorna når du skalerer det opp. Så det betyr i praksis at hvis du kan, så bør du egentlig bruke en SVG. Gjerne en PDF også, men den er ikke så fin, for den er ikke så lett å... På en måte den åpner seg som regel som et eget dokument, og som jeg sa, at veldig ofte så er PDF gjerne bare kapsla rundt en JPEG. Veldig mange scanner ting, og så får de altså en JPEG, og så tar programvaren og pakker det inn i en PDF, så har du ikke vunnet noe som helst. Så det kan du forresten stille i scanneren din, om du vil ha, når du ber om en scanning, om du vil bare ha JPEG-en direkte, eller om du vil ha PDF-en rundt. Så, men SVG er populært og kult. De andre er ikke så farlige. SVF, det er forresten Flash. Så Flash er uendelig skalerbart også, hvis de har gjort det på riktig måten. Når det gjelder de her pikselbaserte, så er det ikke så mye å si om de, men det kan kanskje være greit å vite at JPEG er designet for fotografier. Og da tar du foto av folk, så er det ikke uten grunn at du får en JPEG som regel tilbake fra kameraet ditt. Det betyr også at hvis du skal tegne noe, hvis du sitter i Paint eller et eller annet, så er det ikke noe vits å lagre det som en JPEG. Det vil du vanligvis ikke foreslå heller. Da er det bedre å lagre det som en PNG, eller eventuelt en GIF. De andre formatene her, TIFF er veldig lite brukt, det er også vanligvis for bilder. Og den der BMP-en, det er vel Windows sitt bitmap-format. Men på en måte, de tre første der skal dere egentlig være i stand til å velge mellom. Altså JPEG for fotografier, PNG for alt annet, unntaken hvis du trenger GIF. GIF var egentlig lenge forhatt, men dere som følger nøye med på nettet har vel fått med dere at GIF nå er hot igjen, fordi at den er animert. Da er det sånne nettsteder som det her, som lar deg laste opp filmer eller scanne ting, og så lager de sånne artige giffer som du da kan bruke. Og det grunnen til at dette er tatt av, er at tjenester som Facebook lar deg dele en gif. Så du kan altså dele et bilde som faktisk er en animasjon. Og det gjør at,
Og det her har tatt helt av. Og så for meg som har begynt å bli voksen, passert 40 og som var med siden 93, hvor vi allerede i 93 begynte å prate stygt om GIF fordi at det var et proprietært lukka format, så er det utrolig komisk at det nå kommer tilbake. Men nå som animerte GIF-er. Ja, det finnes en animert versjon av PNG også, men det er så lite støtte for det. Så derfor så GIF er faktisk ja, populært igjen og greit å bruke til animerte ting. Jeg skal være så frimodig til å si det. Og fordelen er som sagt at GIF er støttet direkte i nettleseren, så du trenger ikke laste inn noe som helst. Den starter med en gang. Det er bare en bilde som GIF-biblioteket i nettleseren tolker. På video så er det sånn at vi er veldig fort gjort å bli lurt. For de fleste videoene vi ser, de er for eksempel AVI eller noe annet rart. Men det er fordi at det er beholderformatene. Så en video, en vanlig video vi ser, den består av to ting. Lyd og bilde. Så lyden er en eller annen av de første formatene her oppe. For eksempel MP3. Og så er da spørsmålet, hvordan er videoen koda? Og utenpå der igjen så har du et beholderformat. Så du kan godt ta en AVI som inneholder masse forskjellig. Så de opptakene som jeg gjør av forelesninger, det er en AVI. Og kanskje det er MP3 med en, ja, hva er det som er opptaket da? MPEG, et eller annet variant. Hvem vet. Dette er ikke sånn som vi går rundt og husker. Ikke jeg engang går rundt og husker alle de forskjellige variantene. Men jeg synes det er greit å vite at de vanligste videoformatene våre faktisk er beholderformat, som rett og slett bare forteller hva som er inni. Og så åpner du opp en sånn, så finner du to filer til, som er enten da video eller lyden. Hvis dere ser på formatet på video her, så ser dere at den der H264 er den som har vært aller mest brukt de siste årene. Det er den som de har standardisert på YouTube og andre plasser. Den komprimerer veldig godt, veldig effektiv. Så har Google laget sin egen, selvfølgelig, VP8, som ikke helt slo an, fordi at den var bare støttet i Chrome. Og så har vi OGG-familien, og det heter videoformatet Teora. Ja. Real Video er sikkert ingen som bruker lenger, men det finnes den. Det var noe som var populært før. Ja. Nei, bare husk det her at det er beholderformat, så har vi husket masse i dag. Da har vi lært noe nytt, kanskje. Hvordan bruker vi det her? Jo, det er veldig lett. Vi bruker image for å sette inn et bilde. Vi bruker en lenke for å lenke til en fil som skal lastes ned. Det er heller ikke noe nytt. Hvis du skal sette inn lyd eller film, så brukte man i gamle dager det som het object. Og det var relativt komplisert. Ikke så veldig. Og den der objecten ble som regel kombinert med embed. Så det var fort 10 linjer med HTML-kode for å sette inn en liten film. Og så etter det, og det er det som brukes mye nå da, så begynte man å bruke en iframe. Som rett og slett sier at denne lenken her, den skal lenke til et annet nettsted ofte. Og så skal det vises på din side. Så sier du hvor stor den skal være og sånn. Men det der er heller ikke optimalt da, for det skalerer ikke så godt. Så derfor så vil ofte, hvis det er mulig, bruke JavaScript-løsninger for å støtte det der da. Så det går enda bedre. Så er det noe sånn at verden har jo gått videre. Så i HTML5 så er det så enkelt som det der. Det er en tag som heter audio og en som heter video. Så alle moderne nettlesere støtter det der. Og det er nå vi skal begynne å juble, ikke sant? Ta frem champagne hvis vi drikker sånne ting. Skåle. Dere skjønner nå at det er ikke så enkelt. Fordi de her funker faktisk. Altså hvis du da har en lydfil eller en videofil tatt opp med mobilen, og så legger du den på nettsida di, og så bruker du videotaggen, så funker det i noen nettlesere. Fordi at videoformatene er ikke støttet av alle nettlesere. Så noen nettlesere støtter et format, og noen nettlesere støtter et annet, og så er man heldig at det finnes kanskje ett format som absolutt alle nettleserne støtter, men det er litt vanskelig for deg å konvertere til det, for eksempel. Så situasjonen er at man har kommet sånn at det er
veldig lett å inkludere det, bare å bruke audio- og video-taggen. Men du som bruker må da passe på å ha lydfiler eller videofiler tilgjengelig i flere format. Så for å slippe det der, så er det jo sånn at de fleste fortsatt laster opp filmen sin på YouTube og heller lenker til den. Men i prinsippet så er det der genialt. Så alle moderne nettlesere støtter det, det er bare å prøve det selv. Men da må man alltid teste litt forskjellige nettlesere før man blir trygg på at det faktisk fungerer. Så man må ta og teste det en gang i Chrome og Explorer og i Safari og se at ok, det her, eller så kan man lese seg litt opp, men ulempen er at ting endrer seg litt sånn innimellom. Så hvis man finner en gammel referanse, så er det ikke sant lenger. Hva mer kan vi gjøre? Jo, etter hvert så har det jo kommet veldig gode tjenester på nett for å redigere og lagre bilder. Du laster det ikke bare opp, men du kan redigere de veldig fint, så du trenger ikke Photoshop, eller installere GIMP, eller Paint.net. Du kan rett og slett gjøre det på nettet. Redigering av film, funker det på nett? Ja, faktisk. Men det er litt tregt da. Men YouTube har en integrert videoeditor, og andre har det også, hvor du kan klippe sammen filmene dine. Så du laster opp 5 filmer, og så klipper du de ihop. Så da trenger du ikke iMovie eller sånne ting. Men hvis jeg skal være ærlig da, så redigering av bilder fungerer godt i nettleseren. Redigering av film er litt varierende. Vi kan dele alt mulig rart, og det skal dere gjøre i Obligen. Kalender og to-do-ting, eller huskelister da, som det heter på norsk, er alltid praktisk å ha for de fleste idrettslag og sånt, så det er det mange som gjør. Fungerer veldig godt. Når det gjelder andre dokumenter, ja, presentasjoner via SlideShare er veldig fint, men å bruke, altså har du en PDF, så kan du like gjerne bare legge den på nettsida di, fordi at alle moderne nettleser har PDF-leser integrert. For 3 år siden så hadde jeg ikke sagt det samme. Det er noe som har kommet de siste årene og blitt bedre og bedre. Mashups, eller det som kalles Web 2.0, det kunne man også prate masse om. Men det er de her tjenestene som integrerer data fra forskjellige tjenester og lar deg gjøre spennende ting med det. Og da betyr det av og til at du ikke trenger å gjøre jobben selv, men at de har gjort det for deg. Og 97% av eksemplene handler om kart. Så du har altså et eller annet bra kart, enten fra Google eller fra OpenStreetMap eller et eller annet. Og så har du data fra en eller annen kilde, og da kan det gjerne være fra en eller annen offentlig etat, for eksempel politiet, og så kan du plotte inn hvor det foregår drap, og så ser du at okay, der er det masse røde prikker, der har du ikke så veldig lyst til å bo, for der er det så og så mange drap i året, og så videre. Så sånne tjenester er det en del av, og det der er ikke så veldig vanskelig å lage selv. Men da må du programmere litt. Men for eksempel Google Maps har et kjempebra API, som gjør at du med bare bittelitt i JavaScript får det til å funke. Noen av dere har sikkert prøvd allerede. Alle disse tingene kan du da inkludere på ditt eget nettsted, og det skal dere gjøre i Obligen. Ja. Okay. Hvis dere blir våte i blikket av å lese mer om formater og sånne ting, så er det egentlig bare å gå på Wikipedia. Der står det godt og forklart. Og det som jeg synes er litt kult på Wikipedia, det har jeg ikke oppdaget for ikke så veldig lenge siden, det er at de er veldig flinke til å oppgi hvilke filendelser de forskjellige formatene har også. Så hvis du på en måte finner et eller annet rart noe som, hvor du ikke har filer, men du lurer på hva det er, så kan du få all den der meta-informasjonen fint line-up da på Wikipedia. Det er kjempepraktisk. Det er når du først har filendelsen, når du har filer, så er det ikke alltid så nøye. Google er en stor leverandør av tjenester, og man får tilgang til det meste bare ved å ha en Google-konto. Noen av tingene så må man registrere en API-nøkkel i tillegg, men det er som regel gratis innenfor, hva skal jeg si, normal bruk. Så har du en blogg, så kan du bruke Google Maps, og det går helt fint. Har du Norges mest populære blogg, hvor du snakker om 100.000 treff i uka eller måneden, så kanskje du må betale litt rande. Men for vanlig bruk så er det der helt gratis. Så er det noen eksempler på tjenester dere kan bruke. Jeg har ikke sjekket om Pixlr fortsatt er i livet. Det er noen av de her billedredigeringstjenestene som skifter navn hvert eneste år, så jeg må innrømme at jeg har ikke klikket innom alle sammen.
Men de er artige da. Artig å kunne holde på med Photoshop i nettleseren, og så fungerer det så bra. Det hadde jeg aldri trodd, men sånn er nå livet blitt. Og alt det der handler om at det er skrevet i JavaScript, så du tegner bare på nettleservinduet. Og da er det også veldig lett å redigere det. Så lenge bildet ikke er så stort at nettleseren stopper å kjøre, så fungerer det helt fint. Når det gjelder det her å ta screencast selv, så bruker jeg for eksempel CamStudio, som er et gratis verktøy, hvor det kommersielle produktet heter Camstasia, og er selvfølgelig mye, mye bedre. Men hvis du bare skal gjøre det i høy og hast, så er det masse ting der ute. Og da har jeg tidligere likt å bruke Jing. Den er veldig sånn grei, så markerer du bare den delen av skjermen du skal ta opp, og så tar den opp bare akkurat det. Og hvis du ikke har lyst til å gjøre noe spesielt med det, så bare trykker du på Publish, og så havner du på screencast.com. Ferdig med det. Så det er et alternativ hvis man har lyst til sånne ting. Skal vi ta noen eksempler, for jeg tror jeg... Ja. Skal vi ta det aller enkleste først? Dette er ikke for dere som er her, men det er for alle de som ser opptaket. Det er YouTube. Nå vil vi se om vi finner noe... Ylvis, den har jeg lyst til å integrere, hvis jeg tar og stopper den. Så hvis jeg har lyst til å integrere den, så er det da å begynne å lete. Legg til, nei, del. Nei, hvis du klikker der, så ser du at da får du bare lenka. Ok? Og husk på at i oppleggen så sier jeg at du skal bygge det inn. Og der står det bygge inn, bare omvendt rekkefølge. Og hvis dere ser der, så er det rett og slett en bitteliten iframe-kode. Jeg bare kopierer den, og så skal jeg ta den i Notepad++, bare så vi ser den. Og så skal vi ta et linjeskift der, og så et linjeskift der. Så ser du at den iframe-koden, den starter med en iframe-tag, som har masse parametre, og så avslutter den med en iframe-tag. Og så er det ingenting inni selve iframen. Og det er fordi at iframen er sånn som et bildtag, den har en source. Så den sourcen, den peker til en spesiell side på YouTube, hvor du rett og slett får videoen sånn som egner seg for innbygging. Og så sier du hvor stort det skal være. Så standardstørrelsen er satt opp her, 560x315. Og så sier den også til med et parameter her at du skal tillate at den her kan få ta hele skjermen hvis brukeren velger det. Så hvis du tar den HTML-koden der og limer det inn i Drupal, så skal du få opp YouTube. Er det sånn at jeg er logget inn en plass, så jeg slipper å styre? Skal vi se. Kanskje, hvis det er flaks. Hvis vi skriver sånn foran da. Jeg er like dårlig som dere til å huske brukernavn, så det er derfor jeg... Har dere opplevd det der forresten, av og til? At den står og henger? Vet dere hva den gjør da? Den starter opp en kronjobb for å sende meg en e-post, eller dere da, om at nettstedet er utdatert. Og av en eller annen grunn så er sending av e-post tregt på denne serveren. Så, hva er det da? Er det den, eller er det den? Eller bare admin? La oss prøve admin da. Dette er gøy. Se der, ja. Ja, ja. Bare to forsøk, det er ikke dårlig. Skal vi grunnleggende side da, kanskje? YouTube. Sånn, der kom den. Så hvis dere har det sånn som det her da, dere har full HTML, og dere skal lime inn den HTML-koden, og det her er det de fleste som kommer til å gjøre feil, så gjør de jo ofte sånn som det der, og så sier de lager og publiser, og så banner de stygt nå. For ja, men jeg ser jo bare HTML-koden min. Og det er da du skal huske på at det skriveprogram vi bruker, det er sånn som Word, at det du skriver inn, det er det du ser. What you see is what you get.
Så derfor må vi stoppe det da. Og da er det en knapp her borte som heter kilde, som er den beste måten å bruke på. Og da ser du på kildekoden, og da kan du ta bort alt det du hadde, og så limer du den en gang til, og så prøver du å trykke lagre og publisere på nytt. Yay! Se der da. Ok, og det her er poenget, det er at dere skal prøve det her. Jeg skal ikke sette meg ned og vise alle eksemplene. Det er tilsvarende for SlideShare, det er tilsvarende for Google Calendar, men det er litt vanskelig altså. Der må du holde tunga bein til munnen, for der må kalenderen være publisert, sånn som det er mulig å se for andre, for en privat kalender kan selvfølgelig ikke vises. Og så er det alltid litt sånn styr å finne den der embed-koden. På SlideShare og YouTube så er det veldig lett å finne det. Ja, skal vi se. Så hvis du tar den der lenka som vi hadde til Google Maps, så kommer det sånn som det her. Og da er det veldig rett å bare klikke opprett nytt kart. Og så fokusere kartet der du vil, og zoome inn på det nivået du vil ha, og så tegner du litt. Da kan du tegne firkanter rundt det du skal markere, du kan sette inn markør for å si der er klubbhuset, eller whatever. Og så lagrer du det, og så vil du på samme måte finne embed-koden. For det der også. Akkurat på samme vis som for YouTube. Men jeg tenker at vi stopper der, og så tar vi litt i labben, eller vi kan spørre litt på Facebook, eller ja. Så takk for oppmøtet. Og så er det altså ikke forelesning neste uke, 7. april.